til Gjørma YouTube. Hvis du aldri har vært der før, velkommen skal du være. Det har blitt sånn der vanlig prosedyre, denne introen her. Dagens video skal omhandle en Dagens video skal omhandle en problematikk som har fulgt meg opp gjennom hele livet, egentlig. Fordi, hvordan i all verden uttaler man dette? Ingrid, det er greit, ikke sant? Det er også flott og norsk som det kan bli. Og så kommer Emma. Ja, det er greit. Og så Ri. Og så kommer det en sett! Er det Emarisa? Emaritza? Emaritza? Kanskje Emarizalzia? Eller er det som Joni Boy foretrekker å kalle meg? Emarazia! Den setten, jeg vet den fucker opp livet for mange, men den uttales faktisk, tro det eller ei, som en vanlig S. Wow! Hvilket gjør at mitt doble fornavn uttales slik. Ingrid Emarisa. Men ja, jeg skjønner at det er forvirrende, fordi du har liksom Ingrid, og så Emma. Wow! Det er ikke så vanlig med en sett i det norske språket, ser du. Jenta er jo brun, så det måtte jo komme noe rart. Det har skjedd sånn at jeg er importert, det er ikke da, adoptert fra Filippinene. Og før jeg ble adoptert, så het jeg Emarisa. Det var da fornavnet mitt. Det var dobbelt da også. Det var Emma og Risa. Så da jeg ble adoptert, så fikk jeg da også et norsk fornavn. Og mamma og pappa synes jo at det blir sånn krøkket, liksom på tre fornavn. Så da tok de rett og slett og bare kjørte hele smæla til å bli Ingrid Emarisa. Jeg synes det er fint det. Men jeg kaller meg jo ikke Ingrid Emarisa da, på en daglig basis. Jeg sier jo bare Ingrid. Det er jo det jeg kjenner meg selv som, og andre kjenner meg som. Det er ganske greit å ha sånn fancy navn når du skal lage navn til brukerkontor her og der og histen og pisten. Men som sagt, jeg bruker ikke Emarisa i, hva skal man kalle det? Det daglige talespråk. Talespråk? Men yes, det var da svaret på denne legendariske gåten. Jeg håper dere fikk svar. Men selv om dette ble en veldig kort video, så håper jeg at jeg fikk deg til å smile med den, og at du kan tenke deg å abonnere på kanalen min for å følge med videre på hva dette brune trynet driver med. Så det gjenstår det bare å si takk for at du så på, og takk og farvel, og vi ses i neste video. Yes!